markeringen som vi skaper sammen her har i flere år vært Europas største markering for pelsdyr. Dette at vi står sammen her i kveld, det dreier seg om vår voksende kollektive bevissthet. Det er et inderlig savn på dyrs vegne etter moralske retningslinjer. Et dypt og inderlig ønske om en utvidet forståelse for at ingen er tjent og påføre dyr lidelse. Det er en grunn til at du ikke ser slagord som «De var ulykkelige, men du blir flott», «Det er dødt, men det er varmt», eller «Vi fjernet innvollene for din nytelse». Av alle måter vi utnytter dyr på i Norge, synes jeg når pelsdyroppdrett er aller verst. Om ikke annet, så for vår kollektive morals del. For det er så meningsløst og så unødvendig, og det er så lett å velge noe annet. Det er et bilde som har bent seg fast på netthinnen, og som jeg aldri kommer unna, som jeg må leve med hele livet. Og det var spesielt en rev som han orket, eller hun orket ikke engang å bli redd for meg når jeg kom fram til gitteret. Den bare satt der og stirrede på meg helt apatisk i flere minutter, precis som den visste at den var dødsdømd. Jeg for av rev daglig i flere år i min barndom. Jeg har sett dyrenes avvikende adferd og deres smerte. Hvor mange her kjenner noen som ville putte hunden sin inn i et trangt, lite bur, la den være der resten av livet, og påstå at den har det helt fint? Ingen, ingen, absolutt ingen vil finne det. Dette er levende vesener som er dømt til et liv i fangenskap. De er dømt til smerte. De er dømt til å dø. For at vi skal kle oss i den vakre pelsen deres. For vår forfengelighet, det er ikke greit! Vil vi at dyr skal leve sine liv i trange bur for at mennesker skal kunne vise fram status og rikdom? Eller sier vi, nei, vi har andre verdier enn det. Verdier som er større enn penger. Det er det vi sier her i kveld. Det går an å mene at en ikke skal forby pelsdyroppdrett. Men kjære alle sammen, det går ikke an å mene at vi hvert eneste år skal bruke 30 millioner kroner av dine og mine skattepenger til å gi enda mer støtte til den næringen. Menneskers behov for luksus står ikke foran hensynet til dyrs rettigheter. Land etter land har lagt ned næringen. Hvorfor i alle verdens dager skal vi akseptere at Norge skal være en sinke? Det betyr noe at vi viser ansikt her i kveld. Vi kan med visshet si at vi representerer det overveldende flertall av den norske befolkning, uavhengig av partipolitisk bakgrunn. Både jeg og Tini har selvfølgelig vært til stede for å protestere mot pelsdyroppdrett i NOAS fakkeltog mot pels i flere år. Og det vil vi fortsette med helt til også politikerne forstår at rev og mink ikke hører hjemme i bur, men i skogen. Det vil antageligvis koste disse som sitter bak oss en kalori å gjøre oss pelsfrie. For pels er ikke kult, pels er ikke trendy, pels er ikke moderne, pels er ikke nødvendig. Å si nei til pels. Å si nei til pels er å si ja til liv. Barn og ungdom kan også redde liv. Vi kan si ifra. Vi skal si ifra. Vi må sette ned en fot, fordi Stortinget er ikke kloke eller modige nok til å gjøre det selv.